Men da, hva første spørsmålet? Og jeg tror vi tar det første spørsmålet først om 242. Jeg tror ikke, er det noen som hadde problemer med å høre om du skal gjenta det, eller hørte det rett ut? Jeg tror vi bare går rett på svar. Ja. jeg må bare få høre når du sier vedtatt. Transjordan vedtatt. Det var vel kanskje ikke vedtatt i den forstand, men det var forslag, delingsplanen og så videre. Forslag avvist av israelere, palestinere og FN faktisk. Ja, FN, hverken ingen arabiske stater eller palestinerne eller Israel har godkjent det, og Israel har faktisk avvist det i 1993 som et ulovlig forslag av enkelte partier. Ja, det er et eget parti som har forfektet Transjordan-ideen, som at Jordan skal være et hjemland for palestinerne. Det ble avvist fordi det er et eget parti som har ønsket å stille til valg på det flere ganger. De gjorde det på 80-tallet, senest i 93. Ja, ok. Den er på, altså. Okay. Skal jeg stå der? Så hvis du står der, det er greit, ja. Det pleier å pipe ofte. Ok, i hvert fall, første spørsmål når det gjelder Transjordan, det har ikke blitt vedtatt. Det har vært forfektet av enkelte grupper som ligger ganske langt utenfor det politiske systemet. Det er Kach-partiet, senest som sto for den ideen og ønsket å bli valgt inn på det. De ble forbudt av israelsk lov i 93. Eller 94. Ja, i 93-94 ble Kach erklært et ulovlig parti i Israel, og siden er Transjordan-ideen, altså om at palestinerne skal tilhøre et annet land, altså i utgangspunktet Jordan, ikke, det er ikke et legitimt politisk standpunkt i det israelske parlamentet. 242 ble jo fornyet igjen i 338 etter 1973. Og der ble områdene kom altså. Men det er klart at vi har et språkproblem her som kan gått, om man påpeker områder eller områdene. Det er klart, Israel har en stående uenighet om hvilke områder man skal trekke seg ut av, men hva som er det springende punktet, jeg vil nok fortsatt holde fast på at det like mye går på eierskapet til disse områdene, og det er der debatten særlig går, hvis man skal trekke det, altså hvem de, en stund så var det jo hvem det var man skulle gi områdene eventuelt tilbake til. Ikke sant? Så derfor så blir det statseierskap også som en hel, som jeg mener fortsatt det er det springende punktet. Fordi israelerne vet jo også veldig godt hvilke områder det er vi snakker om. De trakk seg ut fra Sinai senest til 82, ikke fra Golanhøydene og ikke Øst-Jerusalem og Vestbredden. Det er ganske tydelig, vil jeg si, også på israelsk diplomatisk nivå, hvilke områder det er vi snakker om. Men det er klart, hvor stor grad, og der er det politisk uenighet. Jeg ser at du ikke er helt enig med meg. Nei, men det er også fordi at det er politisk uenighet, ikke bare mellom Israel og FN, men det er også politisk uenighet internt i det israelske politiske lederskapet, og det går litt på det også, at det er man bruker jo veldig ofte begrepet facts on the ground i forbindelse med Israel og israelsk-palestinske konflikten, at kartet ofte taler for seg selv, og der vet man, hvis man skal sånn at man har en sånn politisk retorisk måte, dimensjon, og så har man denne facts on the ground dimensjonen, og de, hvorvidt de overlepper. Man kan, jeg personlig mener at det er en altså det er vanskelig, jeg synes man feil hvis man leser israelske statsdokumenter, så er også de veldig tydelige på at hvilke områder det er et problem ovenfor, hva det er som er problematisk her, og hva det er som kan hva man kan trekke seg ut ifra. Man har ikke snakket om at Israel skal trekke seg tilbake til 1949-grensene, for eksempel, til våpenhvilegrensene. Så det har jo vært, dette er jo 1967-grensen man har debattert, og hvor stor grad innenfor. Det er vanskelig på en måte å gi et svar, fordi, eller hva det er du egentlig vil at jeg skal utdype meg videre. Fordi at det er så... Det er fryktelig interessant, altså. Det er forferdelig interessant, og der mener jeg også litt sånn som problemet igjen med å diskutere Israel som en homogen monolitt. Ikke sant? Og der kommer noe av det der inn igjen også, at fortolkninger av disse, sant? Israelere er jo ikke dummere, de gjelder at de skjønner hva FN mener.
Det er jo ikke det, ikke sant? Men det er bred, dyp uenighet. Ikke sant? Internt. Og det er altså en... jeg synes sånn forskningsmessig sett, og det er en del av det interessante med det israelske samfunnet, og noe av problemet med framstillingen av israelsk politikk. Israelsk politikk, nå... hvis jeg kan få svare litt videre utover det du spurte om. Vi har jo bortsett fra regjeringen i 1948 ikke hatt en ettpartiregjering i Israels historie. Samlingsregjeringene i Israel favner svært bredt. Det gjør at de ikke har ideologiske plattformer i så stor grad, som man jo gjerne har i Norge, man har et rødgrønt eller hva man har for noe, ikke sant? Mens i Israel så får man, kan man, hvis vi skal generalisere litt, så blir det politiske systemet, partipolitikken, like mye, blir nesten som å se på som en, at politiske partier blir interessegrupper, eller interesseorganer, ikke sant, for ulike grupper i det israelske samfunnet man har for sekulære, russere, religiøse, ashkenazier, fra sånn og sånn og sånn, de blir veldig detaljerte. Og når man da får brede samlingsregjeringer, så får hvert parti på en måte ansvaret for sin kjernesak. Benjamin Netanyahus regjering er jo ikke en regjering som har en stor ideologisk visjon som de driver og skal gjennomføre. Men man har ulike partier som kjemper for ulike, altså sine fanesaker. Internt i Benjamin Netanyahus regjering så er fortolkningen av 242 svært sprikende. Også fordi man er uenig i... En som vil at man skal ha en helhetlig palestinsk stat, vil si, det er alle disse områdene vi har vært enige om å trekke oss ut fra, Avigdor Lieberman vil si det mot, komme med det motsatte. Ja. Kan jeg få et kjapt oppfølgingsspørsmål? Ja, jeg synes du svarer kjempebra for det. Du argumenterer godt. Bare si litt om begrunnelsen, og det var jo egentlig bare det at israelerne trekker over alle sine styrker, altså beskyttet eller sånt fra militær. Så ser vi i hvert fall det, og jeg tror mange andre ser potensialet som ligger for militante palestinere til å bruke fjellene langs vestkysten av Vestbredden til å skyte da ned på Tel Aviv og andre byer. Og det er jo det som er det store skreksen av. Så det er jo det i forhold til det militære, altså beskyttelsesbehovet da, ikke sant? Som det er interessant å vurdere 242 og... Ja. Men der er jo også for eksempel Jonas Gahr Støre også enig med Israels forsvarbare grenser som et viktig punkt. Sånn at FN mykner jo også opp 242 i forhold til israelsk sikkerhet. Du ser Obama ganske tydelig på opprettelsen av en palestinsk stat som samtidig skal være forenlig med sikkerhet. Altså israelerne vil aldri godta opprettelsen av en palestinsk stat som vil kunne true israelsk sikkerhet. Og man ser jo en av de kravene som er stilt overfor palestinsk potensiell statsbygging er jo en demilitarisert stat, for eksempel. At palestinsk forsvar skal være underlagt noe annet enn et eget. At de ikke, og de skal heller ikke åpne opp for eksempel at en palestinsk stat skal ha dele grenser med Jordan. Det kommer også fordi de vil ha kontroll over den grensen selv. Så det er klart at 242 kan myknes opp, særlig etter 338 da. Så den er ikke så... Men jeg kunne liksom ikke gå inn i hele 242-debatten. Men det er gøyalt. Det er mye gøyalt, egentlig. Dette er veldig spennende. Ja. Ja, kan du fortelle litt om den forskningen som du har gjort på israelske soldater? Du har fulgt en bataljon i 4 år, og noen av de mest interessante tingene som du fant ut. Fortell om doktorgraden min på 1 minutt. Nei. Nei, jeg kikker deg. Det er en klokke der oppe, skjønner jeg. Derfor jeg står og blir sånn svevende i blikket. Jo, det kan jeg gjøre. Jeg har nettopp avlagt min avhandling i religionsvitenskap ved NTNU, der jeg har fulgt en bataljon i IDF innenfor Nahal-brigaden, en som heter Baselit Hamishim, for de som snakker hebraisk, det er sikkert noen, som er en infanteribrigade.
Så jeg har fulgt 34 av de fra januar 2006, og de er obligatorisk inne i 4 år. Så jeg fulgte dem da til månedsskiftet, eller til utgangen av 2009. Jeg skulle i utgangspunktet skrive en avhandling om den etiske kodeksen, om hvordan de forholdt seg til den. Hvordan man blir, jeg er egentlig interessert i hvordan man lager en soldat, da. Sånn kort fortalt, hvordan lager du en soldat? For det at man skal rette seg etter et helt annet, altså den normgrunnlaget for rett og galt på en måte er helt annerledes innenfor en militær kontekst da, selvfølgelig, enn det er innenfor den sivile. Man skal gjøre ting som sivile ikke skal gjøre. Og så ble det en veldig annen virkelighet enn noen hadde egentlig forutsett. Fordi den første krigen til disse gutta ble i, det er bare gutter forresten, veldig mange spør om jeg har snakket med jenter. Det har jeg ikke gjort fordi at det er bare gutter i den brigaden. Også fordi at det er flest gutter fortsatt. Jeg skal gutter, ja, men det er jo 18 da. Men kanskje, men. Blir det noen gang der? Ja, i hvert fall. Jeg har snakket med dem om hvordan det er å egentlig være i det israelske forsvaret, og hva det er man opplever, hva de opplever at de kjemper for. Det ble en annen virkelighet fordi, som sagt, deres første krig var i 2006. Det var Libanon-krigen, og den siste var i Gaza. De har vært i en mye råere virkelighet enn mange av de som har vært i tidligere årene. Da. Det er klart at dette er to voldsomme militære operasjoner i israelsk historie, i nyere israelsk historie. Da. Det er klart. 67 og 63 er noe annet, men så jeg snakket med dem om det. Jeg var veldig, det ble, Israels etiske kodeks har 4 dimensjoner for hva som skal ligge til grunn for den etiske utformingen, som går på universelle og moralske prinsipper, universelle og moralske prinsipper for krigføring og for statsbygging, for Genève-konvensjoner og det internasjonale rett. Men det er også en grunnleggende for heter liksom Rort Sahal, da. Den er ikke sånn, hva skal jeg si, IDF's ånd heter dette, kaller de dette rammeverket. Da sier de, men det avgjørende skal være at en jødisk soldat skal kjempe i tråd med det jødiske folks kulturelle tradisjon og historiske tradisjon. Så jeg snakket med dem om hva det innebærer, og hvordan man operasjonaliserer det. Det er alltid veldig interessant å høre på de som ligger bakenfor overskriftene, og de som utfører det. Som jo naturligvis er veldig annerledes enn storpolitikken. Jeg visste ikke hvordan det skulle være. Jeg har drevet med Israel siden 1994, så det var i og for seg, jeg bygget på et nettverk jeg hadde fra før, men jeg var jo slett ikke sikker på i hvor stor grad man faktisk får dem i tale. Og i og for seg også, når man blir så mange av disse har jo følt seg overeksponert, altså fulgt etter av, ikke sant, BBC og CNN og sånn. Har man da veldig lyst til å snakke særlig, sant, med en fra, jeg er fra Lillehammer, så de husker jo både Butchike og Oslo, disse her. Det er liksom da to sånn symbolsk ladete ord, da. Husker jo ikke Butchike, men dette er jo to litt sånn, jeg var ikke sikker på hvordan de nødvendigvis ville ta meg imot. Jeg var veldig det var veldig interessant, og jeg var veldig imponert over måten, viljen og evnen til å reflektere over egen situasjon. Veldig interessant å høre på hva de sier, og i hvor stor grad det faktisk bryter med den Israels politiske linje utad. Men så er det klart at hvis man står i den typen, som vi snakket om så vidt til lunsj, når man står i denne typen ganske voldsomme krigshandlinger som de er beordret til å utføre, så er det en del problemstillinger som man også ikke ønsker eller klarer å ta tak i. Det er et evig problem, selvfølgelig, når det gjelder soldaterrollen, i hvor stor grad man skal stå til moralsk individet står et moralsk ansvar for de tingene når man gjør, når hele poenget er med militær trening er å ikke være individ, men å være del av et kollektiv.
en evig problemstilling mellom den individuelle soldaten og det kollektive militære nivået. De går jo i uniform, ikke sant? Sånn at det en veldig interessant skjæring der. Religionsvitenskap veldig interessert i meningsdannelse. Jeg kaller det ofte et meningsdanningsfag. Hvilke prosesser ligger til grunn for meningsdanning? Så var det jeg så på, og det det jeg fortsatt driver med. Men nå går jeg andre veien. Når du har vært oppe i alt dette her, hvordan kommer du deg ut av det? De har jo opplevd veldig tøffe ting. Det var litt, hvertfall. Hei. Ja, jeg har et spørsmål. Jeg ser noen bilder fra demonstrasjoner som Hamas har andre. Og da det så tildekket i ansiktene sine, disse her. Og slik at det blir ikke så veldig mye personlig ansvar, for at man ser jo ikke hvem det som går i disse demonstrasjonene. Og når jeg sitter i TV og ser på disse her demonstrasjonene, så tenker jeg, tenk om en del av en fremtidig fredsforhandling kunne være at man måtte vise hele ansiktet og stå til personlig ansvar for sine handlinger, gjerninger, meninger. Så det var bare forslag. Det kommet en del saker internt i IDF nå, altså Israel Defense Forces, med det, ikke på den palestinske siden åpenbart, da, men på hvorvidt de individuelle soldatene skal kunne stilles for krigsrett. IDF ganske tydelig på at de ikke ønsker det. Det er interessant. Det er veldig vanskelig, særlig sant? I Israel så har jo militæret vært, den har jo aktivt blitt brukt som en sosialiseringsinstitusjon siden 1948. Har jo David Ben-Gurion ønsket at immigrant, altså Israels opptak av immigranter i hovedsak skal gå gjennom det militære. Og det har det jo blitt gjort i veldig stor grad, at det har blitt sett på sånne der, en prosess hvor israelere blir til israelere, og det som har vært, sant, IDF har en egen, jeg vet ikke hvor godt kjent det med det israelske forsvaret. De har en egen utdanningsbransch, avdeling, som jeg forklarer det. IDF har en egen utdanningsavdeling som tar tak i to ting. Det ene er integreringen av immigranter, og også språkopplæring, og dermed også utdanning. Sånn at det gjør at også mange lavere, dårlig utdannede sosiale lag i Israel, og immigranter, alle må gå gjennom en sånn felles erfaring, som innebærer også videregående skole eller språkopplæring, for eksempel. Men det gjør også at den felles erfaringen som israelere på mange måter skal ha, er å gå gjennom et militært system. IDF er et særdeles effektivt system, nettopp fordi at de har en sånn kobling av sivile og militære oppgaver, og skal være en kulturutdannende institusjon. Viktig militær trening i IDF er å opprettholde og overholde hele den ortodokse kalenderen, for eksempel, nasjonale helligdager, avlegge språkprøver. Det er veldig, veldig mye mer. Men så slår det for Israel at det interessante debatter som går nå, fordi at Israel har vært i ganske tøffe krigsoperasjoner, og de har fått, det særlig noen miljøer i Sør-Afrika, Belgia og Nederland, som har ønsket å stille enkelte innenfor både individuelle lavere grad soldater, og i og for seg også høyere grads generaler for krigsretten. Og i hvor stor grad skal individet stå til ansvar for det som en institusjon, militær institusjon, representerer. Israel har ikke så langt ønsket å slippe soldatene sine for de større typer handlinger, mer enn sånn, hvis man har, ikke sant, brutt umiddelbar IDF, hva skal jeg si, de ordrene som de har blitt pålagt på en kontrollpost, eller sant, men det på mye mindre mikronivå. Det veldig interessant, dragning og skille mellom de individet og de institusjonelle. Det var en kommentar. Ja, veldig interessant. Derfor den samme tingen. Har du noen sammenligning i forhold til andre? Det er jo ikke bare Israel, sier jeg. Jeg går da tilsvarende debatter
for å si sånn i Norge, det jo krig der også, og kalde innflytende bomber forskjellig. Ja, det veldig interessant. Israel har drevet med denne typen problemstillinger over veldig lang tid. Veldig mye lengre tid enn de aller fleste andre, fordi Israels historie er som den har vært. Sånn at hvis man legger sånn, årsaker til de konfliktene Israel har vært i, så er jo uansett konsekvensen er at det å være i militærtjeneste i Israel har vært å gå gjennom veldig tøffe ting. Og det Israel har jo verneplikt for kvinner og menn, så det er jo ikke sånn at de har jo ikke en profesjonell hær, men en vernepliktig hær. De har en stående hær på nesten 200 000, i tillegg til at de i løpet av 48 timer kan kalle opp over 200 000 til. Sånn at Israel har et forsvar som på snaut 48 timer er på 450 000 mennesker. Det er en vernepliktig hær. Men det betyr også at man har helt andre typer debatter i Israel enn man har veldig mange andre steder, fordi det berører folk på en annen måte. Man ser at de debattene, jeg jobber jo da på Institutt for Forsvarsstudier, og den typen debatter, de kommer jo unektelig når det plutselig begynner å berøre. Når det begynner å berøre da, vet du, så blir man jo engasjert, og vi ser jo at den vokser litt i Norge. Det norske forsvaret ser med bekymring på hvordan krig faktisk påvirker de gruppene som er ute. Men amerikanerne, der har man den lignende debatten, fordi at man snakker i mye større skala. I Norge har det vært ganske liten. Stor skala i USA, begynner å bli kjempedebatter. Fordi man er ganske... militærer er veldig flinke til å trene soldater, men de er veldig dårlige til å ta dem hjem igjen. Og det begynner å få, i Israel begynner å få ganske alvorlige konsekvenser. Fordi de tingene man opplever, man har på en måte ikke noen særlige mekanismer for å debriefes. Og noe av problemet med det er at man ser for eksempel at Israel i år etter år er høyt oppe på i statistikken blant de land hvor det er mest husvold. Det er mange problemer ved at folk blir utsatt for veldig tøffe militære handlinger. Noe av problemet med, som for eksempel som er da, i forhold til at Israel har et forsvar hvor de kan kalle opp reservestyrken sin ganske raskt, er jo også at de faktisk ganske plutselig kan ta folk på min alder, som da, da er det jo over 10 år siden de var i militæret sist, i løpet av kort tid plutselig kan bli sendt til Libanon. Det er så brutale overganger i et sivilt menneskes liv at det gjør noe med deg, rett og slett. Da. Så Israel har det, USA har det også i økende grad. Ja. Jo, men før du går i gang, så tror jeg vi fikk et signal her om at vi bør repetere spørsmålene, sånn at de som ikke hører godt, ja. Ikke bakgrunnen i jakka, tenker du på? Du har sikkert intervjuet soldater som har vært med i Gaza-krigen. Og jeg lurer på om den fremstillingen som vi får i norsk media, om den grusomme brutaliteten som israelske soldater viste i Gaza, kan du trygt si at den er ikke verre enn andre nasjoners soldater når de har vært i krig? Nei. Det kan jeg ikke. Rapportene, israelske forsvaret har klausulert de rapportene i stor grad fordi de ikke liker soldatenes rapporter. De er ikke noe bedre enn andre. Har de konklusjonen din? Nei, altså de historiene som kom... jeg har gått nyansert litt. I Gaza så sendte IDF i utgangspunktet inn den profesjonelle hæren sin, og ikke så stor grad i vernepliktige. De sendte inn omtrent 8000 av profesjonelle, og drøyt 3500 av de vernepliktige, så det var ganske få. Israelske ulike brigader er trent til forskjellige typer oppdrag. Som også, selvfølgelig, altså det er det jo, men også faktisk når noen blir på en måte... 8000 profesjonelle og 3000 vernepliktige. Mer eller mindre er litt glidende overganger fordi at de ikke har så vanntette skott mellom profesjonelle og vernepliktige. De er profesjonelle. Jo, de har det. De er vernepliktige. Ja, men så vernepliktige er i 3 til 4 år.
Eller jeg vil si, det er litt feil. Hvis du kommer som amerikansk immigrant for eksempel, så er det inne i 18 måneder. Hvis du er en israelsk som skal i Nahal-brigaden, så er det inne i 4. Men så kan du fortsette videre og bli en yrkesmilitær. Fordi at hvis du er inne i 4 år, så blir du sersjant og sånt, og som gjør at du kan lede lavere grads rekrutter. Men så er det de som fortsetter å ha profesjonell trening videre, som blir å lede i større operasjoner og er også profesjonell, men den er veldig liten. De har en profesjonell avdeling. Både i luftstyrkene og på bakstyrkene deres. Og selvfølgelig marinen. De har det. Den er liten, og den er ikke for forskjellen. IDF hviler ikke forsvaret sitt på den profesjonelle avdelingen, men på luftstyrkene sine, og senere også på vernepliktige. Det avgjørende springende punktet for IDF og for IDFs militære taktikk er luftstyrkene sine. Sånn at de hviler i mye større grad på de vernepliktige, men de har en dyktig, profesjonell spesialstyrke. Nå glemte jeg helt hva var det jeg spurte om. Hvordan Israels krigføring var i forhold til andre landstyrker? Ja, sammenligningen er vanskelig. Det er alltid vanskelig å sammenligne ulike, altså hva som ville skjedd i de ulike kontekstene. Noe av Jeg tror vi skal nøye oss med å si at det israelske forsvaret har enn så lenge i stor grad klausulert dataene som har kommet ut av hva som faktisk har skjedd i Gaza, fordi de bruker ganske lang tid på å behandle det selv. Det er mange årsaker til at de har gjort det, og så kan man jo spekulere høyt i hvorfor de har gjort det. Forklaringen på det er både intern reorganisering og intern selvgranskning, og også fordi at de vil beskytte sine egne soldater. Sånn at man slipper ikke det ut. Det som har kommet ut er en gren, noen individer som har kommet med rapporter om hva som skjedde, som er veldig graverende. Men man har ikke sluppet eller tillatt i stor grad, eller ønsket eller oppfordret til, det er jo litt sånn, hva man skal si, en større nasjonal debatt på det enn så lenge. Ja. Det er et vanskelig svar, fordi at jeg vil ikke... Nei, det er et vanskelig spørsmål. Jeg synes fordi at... vi går veldig lett inn i spekulasjoner. Det synes jeg ikke vi skal gjøre. Da har vi et spørsmål her, og så vi i Norge samme siste år hatt debatt i universiteten om boykotten fra Israel. Hvordan blir din forskning mottatt i forskningsmiljøene og universitetene i Norge? Har du noe fått noe feedback på det? Veldig, veldig bra. Det er særlig... Hvis vi bare repeterer spørsmålet sånn at de får det med seg. Boykott. At universitetsmiljøer har diskutert boykott. Hvordan min forskning har blitt gått, nei, hvordan den har blitt mottatt. Jeg synes den har blitt mottatt bra. Jeg tror at det er nå er det jo de som har ønsket å, det er særlig NTNU det da. Jeg har jo vært stipendiat ved NTNU. Men det er jo strengt tatt ikke Midtøsten-forskerne som har drevet med det, men som har ønsket det, men av interessegrupper. Og det har blitt nedstemt. Så jeg har ikke opplevd at akademiske miljøer... jeg opplever tvert imot egentlig at akademiske miljøer i veldig stor grad ønsker mer forskning på det, og har vært veldig skeptiske til boykott. Men det er jo selvfølgelig alltid universitetsansatte som vil være engasjert i en sak, som vil kjøre på, men jeg har ikke opplevd at det har blitt avferd ganske kategorisk. Hvordan? Ja. Kjenner du dessverre ikke noe om erfaringen der, men det er veldig spennende på å lese av. Men det likte veldig godt inn av boken om bosetterne, og synes de er veldig nede og fine blikk av alle disse intervjuerne. Og for å se det sånn, der bor han. Sant, fordi at det som du selv sier, så er jo flere av de du intervjuer de representerer veldig ekstreme grupper. Så dermed så gir jo Roko et sterkt utgang. Men jeg lurer litt på, hvis jeg husker riktig noe sånt rundt, sier 146 eller noe sånt, så kom du litt inn på 1929 og Hebron.
og Tempelhøyden og Statfeldt og sånt, og de urolighetene som ble, og den mistillit som ble spredt i jødiske befolkninger i forhold til arabiske naboer, som har ofte tidligere hadde ganske nært samkvem med både vennskapsmessig og yrkesmessig og alt. Men de nede fine bildene som du gir, de har jo også selvfølgelig noen større ramme som man kan sette rundt. Det er en veldig interessant bok om sydjemenitiske miljøer i Indonesia. Det er i Natalie Robine Kleschen, som en historiker som skriver om den arabiske oppvåkningen i Indonesia. Den arabiske oppvåkningen i Indonesia på 20-tallet, den har også paralleller i Egypt, i mange andre deler der man finner store arabiske befolkninger. Men i hvert fall er et lite kapittel i en avhandling som går på noe helt annet, den tar opp Hebron, og den tar opp massakrene som var rundt 1929. Men årsaken til at hun tar det opp som historiker, var at det som skjedde der ble veldig mye kringkastet inn i for eksempel arabiske miljøer i Indonesia. Og man brukte det i en tid der arabiske miljøer var skvisa av de ulike kolonimaktene, og den hollandske var særdeles brutal, må jeg jo si. Så fikk man da en arabisk oppvåkning, at jo, vi er indonesier, men vi er også arabere, og hva vil det si? Og så var dette med hvordan stilte man seg til disse økende konfliktene i det som den gang ble kalt Palestina, og ble en litmus-test for de arabiske miljøene. Vi er arabere, ja, så gi din sjel, så vi kan vende oss mot de jødiske overgrepene, altså overgrep fra jødene. Det var ingen fokus på at det store delen av den befolkningen var ubevepnet. Man flettet inn beskyldninger om ritualen, mord og alle de tingene vi kjente, ble en del av denne store mobiliseringen, og det ble sendt veldig store midler, ikke minst fra Egypt og Indonesia, inn i forkant av disse massakrene som ble. Og da tenker jeg at det er jo bare en av de litt sånn større, litt mer verdensvide kontekstene rundt disse tilspissede tingene man ser på banken. Jeg tenker, man kan jo ikke så forske i alt med en gang, og du gir akkurat disse veldig nære, fine blikkene. Men kan det være en fare der med at disse store kontekstene rundt, og som får veldig konkrete per i dag og konsekvenser på bakken, at de forsvinner litt ut? Ja, det er et stort spørsmål. Hvis jeg forstod... Jeg får gjenta spørsmålet. Hvis jeg forstod spørsmålet... Nei, altså fordi at det er helt riktig og viktig å poengtere. Altså det er... Nå liksom snakker vi om forskjeller om individ og institusjonen, men det er også de små... Det som skjedde i Hebron i 1929 kom jo ikke ut av intet, og det er klart at det får voldsomme ringvirkninger. Og en av de er jo naturligvis det som fulgte bare 7 år senere, et av de store opptøyene. Det er klart det er et evig problem. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare til det, egentlig. Fordi... ja... Jo, men altså, det er en veldig interessant tid, det der som skjer, og hvorfor får man en veldig sterk, ikke sant? Noe av problemet alltid når man skal skrive om historien, er jo egentlig å stille seg spørsmålet hvem sin historie man skal forklare og legge frem. Jeg synes jo ofte at noe av problemet er at man skal finne liksom den ene historien som er riktig, men det er
Der er det flere overlappende historier som delvis går inn i hverandre, men som på samme måte har helt forskjellige baktepper. Altså, eller at den jødiske erfaringen er en helt annen enn den arabiske erfaringen, når at måten man retter blikket, de vil, de er grunnleggende forskjellige perspektivet sitt. Det er klart, gjør det den ene mer rettmessig enn den andre? Det kan man jo selvfølgelig diskutere, men det er... Jeg har prøvd å, uansett, jeg synes det er veldig mange som tar tak i de store, at jeg prøver bildene, jeg har fått tak i egentlig hvordan det var å være enkeltmenneske der, da. Ja. Det var ikke et nødvendigvis et godt svar. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Ja, da har vi... Paulus sier at dette ikke kamp mellom kreftene. Det gjør det. Jeg tror du skal gjenta. Paulus sier det at dette ikke en kamp mellom kreft og blod, men mellom makt og myndighet for å få herske inn i dette mørket. Når vi likevel ser at det utgjøres blod, at det blir kamp opp, så er jo det et resultat av det at Israel forsvarer seg. Men når det står herskelig i dette mørket, så må det bety at det er noen som er på bildene, sånn at det er noen som går til kamp mot Israel og bringer forbannelsen som Gud har lovt, vil komme over de som forbanner Israel. Hvem mener du at det er som oppbildner til den kampen som Israel må forsvare seg mot? Altså, vitenskapen og religion og teologi står veldig langt unna hverandre, så du ber meg egentlig gå inn i et område som jeg rent vitenskapelig ikke kan gå inn i. Det beklager jeg. Vi må ha grunnleggende forskjellige tilnærminger til det. Ja, jeg tror ikke han rekker helt opp. Ja, hva heter det? Ja, jeg må si at jeg stusser litt igjen. Jeg tror ikke verden, FN vs. Israel. På samme måte som du nevnte 2-4-2. Da hører vi ut. Ja, hei! Nå hører vi deg. Ja. Nå er det på. Den sliden du viste i sted, FN vs. Israel, den reagerte jeg litt på, for den var ikke helt precis. Som han nevnte tidligere spørsmål om 2-4-2. Og samme gjelder internasjonal folkerett og Genèvekonvensjon nummer 4, artikkel 49. Så det var jo synd at vi ikke hadde teksten på presseskjermen her. Men det kan jo vi alle sammen gå ut på internett og lese senere. Så jeg har to spørsmål. Du sier du har begynt å jobbe nå for Forsvarsforskningsinstitutt. Ja, nei, Institutt for Forsvarsstudier. Ja. Vil du si at norske soldater, vi har jo soldater i Afghanistan nå, har norske soldater noe å lære av israelske soldater og de erfaringene? Og vil du forsøke å få mer israelske erfaringer og offisere til Norge for å... fortelle om sine erfaringer. Og så lurer jeg på hvordan var det at du fikk interesse for Midtøsten? Hvordan startet det? Har du noen bakgrunn? Ja. Hva er årsaken til at du ble interessert i Midtøsten? Ja, jeg får si først, jeg beklager. Jeg har ikke sitert 242 den fjerde Genèvekonvensjonen, men om disputten som ligger på israelsk utenriksdepartementets side, som er en kommentar til det. Så det er ikke selve teksten inneholdet, men disputten, de ligger ute på... som ligger ute på mfa.gov.il. Der var det fra. Det er ikke akkurat innholdet i teksten, så det beklager jeg hvis det var uklart.
Ja, ja, så det var ikke den jeg har sitert, så det, der, det var uklart at hvis det det jeg har, man har fått inntrykk av, så beklager jeg det. Men jeg har gått på disputten, for det ligger en etter, sant, der ligger innholdet, og så ligger disputten etterpå, og den interessant. Men, ja, jeg skal drive med forhold, jeg er ansatt på IFS for delvis å drive med akkurat det du spør om, om hvilke erfaringer den norske herren kan ha av andre herrer som har vært i den typen situasjoner over lengre tid. Altså Israel og USA. Det er ikke, jeg har ikke myndighet og mandat til å få israelske yrkesmilitære til Norge, men det er norske forsvaret i økende grad interessert i. Derfor er jeg altså nærmest plukket til IFS på grunn av det. Det er liten erfaring i det norske, og kunst, altså forskningserfaring i det norske forsvaret egentlig om å drive med noe annet enn seg selv. Så langt, som er en svakhet også i måten Norge klarer å behandle denne typen spørsmål på. Så det er med ny forsvarssjef og ny forsvarsledelse veldig stor interesse for akkurat det. Norske og skandinaviske, hva skal vi si, vi kan kalle det bare fordi det er så mange forskjellige titler i det, ledende figurer i norske og skandinaviske militære er også mer stadig i større grad interessert i utveksling med USA og Israel. Israel ønsker jo å komme inn i et nære militære samarbeid. Det er Norge visst nok skeptiske til. Jeg har ingenting å gjøre med det diplomatiske nivået her. Men det betyr jo ikke noe i forhold til hvorvidt man skal ha kunnskapsutveksling. Der er det ganske stort, og det synes jeg er veldig bra, at man prøver å lære av, system, altså av institusjoner som har lang erfaring. Jeg synes at enn så lenge så er den norske debatten preges vel av at dette er ganske nytt for oss. Altså forholde seg til krigsskader, hvis man kan kalle det det. Altså de åpenbare problemene som er når individer blir utsatt for denne typen tøffe krigføringer. Og noe av det som er forskjellen da, som for det israelske forsvaret i forhold til andre typer større militære oppgaver har jo vært at det som går, man kaller for urban krigføring, ikke sant? At israelerne har mye mer erfaring med den formen for krigføring som vi også ser i økende grad i Afghanistan, altså at det foregår, det er ikke en stat-til-stat-krig, det er ikke engang en stat mot, altså stat grense eller tydelige grupper som står mot hverandre, at man driver i forhold til, man driver ikke sant, inn i urbane strøk. Det er mye, altså fiendebildene er mye uklarere. Og ikke, sant, man kan ikke nødvendigvis peke på visuelt engang hvem som er fienden som gjør at man ser jo at de rapportene som kommer fra norske soldater som har vært i Afghanistan snakker jo nettopp om det at potensielt sett kan fienden på en måte være litt overalt. Samtidig som vi skal ha et, det er viktig at vi skal ha et godt forhold til de sivile, som ikke er del i denne konflikten. Det er forferdelig vanskelig for soldatene, og det er noe IDF har mye lenger erfaring med. Jeg tror det kan bli ganske interessant at man skal få i gang den typen erfaringer, så får jeg håpe på en måte at det gjør at det norske forsvaret også er mer interessert i å ta det innover seg, så vi slipper å få folk som sliter, rett og slett. Som sliter, sa jeg. Rett og slett, det er det enkleste ordet å bruke, som sliter, fordi det er, ja. Men hva med dagens regjering? Ja, hva med de? Holdninger til å få israelske soldater eller offisere til Norge? Jo, men det er en altså jeg har ingenting med det offisielle nivået å gjøre i det hele tatt. IFS er et sivilt, en sivil forskningsinstitusjon, men det foregår åpenbart veldig mye, altså det diplomatiske nivået og det militære er veldig adskilt. Det ser vi for eksempel i forhold til Israels forhold til Tyrkia. Det diplomatisk sett er svært kjølig. Da våkna du! Det er sånn bygge hender, sånn kjapt opp. Utrolig. Ta meg, ta meg! Ja, unnskyld. Det er veldig stor forskjell på dette. Det israelske militære samarbeidet fortsetter jo enn så lenge i ganske stor grad, selv om Tyrkia har hjemkalt ambassadøren sin. De militære har egne samarbeidsutvekslinger. Hvordan regjeringen stiller seg til det blir et helt annet spørsmål. For
Fordi jeg går på det formelle samarbeidet, og der er jo IDF ikke med i NATO. De har for eksempel nettopp blitt medlem i OECD. Israel ble medlem av OECD 10. september. Har jeg svart da? Nei? Bakgrunnen for interessen på Midtøsten og spørsmålene. Det får jeg, og i og for seg ganske ofte. Og jeg har aldri et godt svar. Det burde jeg lære meg. Jeg var i Israel første gang i 1987. Med mamma og pappa. Og så skrev jeg en sånn særoppgave om det etterpå. Og så tok mamma og pappa oss med til Auschwitz i 89. Som en del av utdanningen til sine barn. Synes det var veldig voldsomt. Og så dro jeg som sagt på backpacking da jeg var ferdig på gymnaset. Og reiste på en måte aldri hjem. Litt sånn. Det er noe som jeg føler har fulgt meg hele livet, men jeg kan ikke helt... man kunne sikkert sagt at det er fordi at jeg har gått i klasse med hun Bortsike og sånn, men jeg tror ikke egentlig det er det. Det er... Bare Israel eller verden? Nei, altså Israel, Egypt, Jordan, jeg var lenge i Israel et par måneder. Var min bar der nede. Israel, Egypt og Jordan i utgangspunktet. Ja. Men så er det sånn at etter hvert som jeg skulle begynne å studere også, så er det veldig mye... Det er alltid veldig interessant at man får et pensumliste foran seg, hva det er man skal bli lært opp i. Ikke sant? En pensumliste er jo på en måte et lite sånn diktat i hva slags kunnskap som er riktig. Eller er viktig, ikke riktig, men viktig. Det var veldig lite... Det var jo veldig lite om Israel. Jeg er jo, ikke sant, var jo russ i Oslo-avtale-tida, så jeg er nok litt sånn Oslo-avtale-barn. Barn av Oslo-avtalen. Vet ikke om det går an å si det. Det tror jeg ikke egentlig. Ja. Men jeg synes det er fortsatt faktisk fascinerende lite Israel-forskning i Norge. Det synes jeg, og det fortsetter jeg å synes er fascinerende, egentlig. Der føler jeg at det er mye å ta tak i. Ja, altså, du leste deg med det. Ja. Og så videre. Ja. Så kom du tilbake til parken, og så bestemte du deg for... Skal du ha CV-en min? Tok jeg en master i Midtøstenstudier i København i 96-97. Ja, og der hadde vi, ikke sant, Midtøsten, og så kunne vi velge oss et land å drive med. Så der valgte jeg å drive med Israel. Og så fikk jeg, da jeg var kanmag, så fikk jeg et studentstipendiat i Jerusalem for Fafo. Og så sluttet jeg der, og så skrev jeg hovedoppgaven min og gjorde feltarbeid og flyttet ned der. Så bodde jeg i Israel fra 2000 til 2002. Og da skrev jeg hovedoppgaven min om bosetterne i Hebron. Så sånn var det. Og siden har det gått slag i slag. Men det er bare blitt sånn, altså, men det er jo spennende. Gud, de hjelper meg. Hva var hun der nede da de verste selvmordsaksjonene pågikk? Yep. Altså, spørsmålet var hun der nede når de verste selvmordsaksjonene pågikk? Ja, det gjorde jeg. Det var jeg, mener jeg. Ja. Følte du personlig utrygghet? Personlig utrygghet? Jeg har ikke egentlig følt det så veldig, men jeg har mistet venner på begge sider på den tiden, 2000-2002. Men jeg har ikke selv... følt det. Jeg har jobbet i Irak senere, som jeg synes er en helt annen type situasjon. Fordi jeg synes nok ikke, jeg har ikke følt meg personlig utrygg i Israel, må jeg si. Da er det to som, det er faktisk tre hender oppe, så hvis vi kan gjøre det veldig kort, det spørsmål. Jeg ble ikke helt fornøyd med det at du ikke kunne svare på det som jeg spurte i sted om noen gang med Paulusinor, at dette er ikke en kamp mellom Peter Bo, men makter og myndigheter og verdens fyrste i rette makter. Jeg kan ikke se annet enn at det er sjelepinen selv som er på ferdige og vil at vi skal angripe dette med debatter, med krigføring og snakke oss bort sånn at vi ikke har brukt for Gud, fordi at han
han er selv løsningen på de her tingene i Midtøsten. Jeg jobber altså og har forsket på ulike miljøer i Israel. Jeg driver ikke med den israelsk-palestinske konflikten. Jeg tror vi skal gi mikrofonen om til deg. Takk skal du ha. Her kommer han med begge hender. Ja, flott. Jeg har et spørsmål til deg rundt det som har skjedd nå etter den siste Libanon-krigen. Fordi den gangen så gikk jo den libanesiske hæren, hvis ikke jeg husker feil, og FN-soldater inn i Sør-Libanon og på en måte bidro da til å fjerne Hizbollah på en kort nasjon. Men så har vi jo hørt lenge etterpå, og veldig ofte, at Hizbollah i Sør-Libanon rigger seg opp igjen og har nå rekordmye våpen. Jeg har hørt 50.000, 70.000 raketter og så videre. Og det er jo grunn til å tro at det bygger opp til en ny, i hvert fall en ny mulighet for en krig. Hva vil du si om, vi har fått en FN-resolusjon på det også, 1701. Ja. Har den hatt noen effekt? Er den blitt fulgt opp? Har FN sørget for med sine, med sitt mandat og med sine styrker at Hizbollah blir holdt i sjakk? Det var det ene spørsmålet. Altså, har den noen nytte, den resolusjonen? Og det andre spørsmålet er, blir det en ny krig mellom Libanon og Israel, sånn som du ser det? Vanskelig spørsmål, men jeg vil gjerne ha din litt faglige begrunnet synspunkt på det. Takk for det, liksom. Israel planla, jo, altså Israel har, har trent til og planlagt for to store militæroperasjoner. Den ene er mot Libanon, og den andre er Iran. Men med helt forskjellige typer styrker. Det ene er luftvåpnet til, mot Iran, og bakkestyrker i større grad i Sør-Libanon. Den hadde de tenkt eventuelt at skulle skjedde i juli, det gjorde den ikke. Jeg har liten... altså, israelerne... Man ser det er to forskjellige ting. Hva israelerne trener til som for å kunne være... bredt, forberedt på det de ser på som de mest, altså militære må alltid tegne det liksom, se for seg skrekkscenariene som er sånn, som ligger på en måte i institusjonens natur. De forbereder seg nord i Libanon og Iran. Israelerne ønsker de ikke fordi de ikke mener at de har en trent nok her til å kunne ta for seg begge deler. Derfor så ønsker israelerne en mye større og bredere plattform mot Iran. Noe av problemet i forhold til Iran-spørsmålet ble jo veldig satt på spissen når det gjaldt Tyrkia. Ikke sant? Nå, fordi israelerne er så avhengig av Tyrkias støtte. Det er to grunner til det. Det ene er, at de, som jeg har nevnt noen ganger, at Israel er veldig hviler på luftstyrkene sine, men har et for lite luftrom å trene i. Så de bruker det tyrkiske i mye større grad. Dessuten så har man sett at Tyrkia og Israel, altså de har sett på en måte som hverandre som sånn felles, en slags sånn felles front. Både Israel og Tyrkia er jo sekulære stater, i motsetning til flere av de som de omgir seg med. Men så hvis vi, det er jo, mens de har, Tyrkia ønsker jo medlemskap i EU, og der har en mye mer, Tyrkia ønsker en mye større regional rolle, og Tyrkias innenriks- og utenrikspolitikk de siste par årene har gjort at de har i større grad distansert seg fra Israel. Så er det mange grunner til det da. Vi trenger ikke gå inn i Tyrkia her nå. Israel synes det er et stort problem, både diplomatisk og militært, som gjør at de nå ønsker seg en felles... Der vi ser at Iran-problematikken kommer veldig opp i forbindelse med altså i FN nå. Nå har det disse... det som skjer i FN nå. Ja. Kommer Iran-spørsmålet i mye større grad opp. Jeg har liten tro på at vi vil få den typen krig som vi hadde i 2006 med det første. Nettopp fordi at israelerne hadde de ønsket og villet og kunnet, hadde de nok allerede gjort det, fordi de ser på det som en så alvorlig trussel. Problemet er jo også fordi at, som du sier, Hizbollah er så tungt militarisert nå og har en mye tydeligere
støtte og tyngre støtte fra et mer militarisert lederskap altså i Iran enn de hadde før. Som gjør at utsiktene for en eventuell krig vil være veldig mye mer alvorlige enn den vi hadde for 4 år siden. Jeg ser i hvert fall at IDF, når IDF ikke ønsker det, så skal det jo godt gjøres at det israelske politiske lederskapet går mot militæren, altså hæren sin. Og de sier foreløpig nei til begge to. Spurte du om noe mer? Jo, det gjorde du. Ja. Det var en hånd bak i koken her. Ja, men det var noe med om altså hva... FN-resolusjonene. FN har gjort noe med den der rakettsituasjonen. Har FN fulgt opp sin egen resolusjon 1701 om å demilitarisere Hizbollah i Sør-Libanon? FNs observatørstyrke og FN uttrykker at de ikke har mandat til å kunne til å kunne følge opp det som skal trengs, at det diplomatiske midler, CMSM, og fra de rapportene som kommer fra FN når det gjelder altså FN i Libanon. Det interessante rapporter, men at de føler seg maktesløse for, i forhold til den, det de faktisk står overfor, og at det ikke dreier seg fordi at det jeg synes jo Israel, den hele Israel, altså, med det som har skjedd de siste månedene er jo at, eller årene kanskje, er at man ser i hvor stor grad dette her regionale problemer og internasjonale problemer, mye mer enn bare et israelsk-palestinsk spørsmål. Som gjør at også at FN altså blir, det endrer betydningen, vekten og muligheten av gjennomføringen av resolusjonene. Siste spørsmål, er du bak i koken? Jeg lurer på om den avhengighetspolitikk i forhold til økonomi og sikkerhet, også kultur på Marina. Hvilken av dem er viktig nå i forhold til denne situasjonen? I regionen, tenker du på, eller? Det et godt spørsmål. Hva er viktigst for Israel, om kultursamarbeid eller økonomisk samarbeid? Det er det som er spørsmålet. Men, man tenker, jeg håper, men i forhold til hvem da? Egentlig? Det ikke konkret, men altså, man ser bildene Midtøsten, hvilke nasjoner, hvilke kulturer, historie, de som ligger hverandre, de som også, ja, jeg vil ikke peke det på noen nasjoner, men langsiktig, ikke sant, dersom Israel velger økonomiske fordeler og gevinst, kortsiktig, da det fortsettelsen av den situasjonen som som eksisterer nå, krig og så videre, men... Det jo veldig... den ene delen av det jo at Israel har faktisk klart seg veldig bra i den finanskrisen, har de kommet seg veldig godt ut av. Men samtidig så menes det at fortsatt tilstedeværelse på Vestbredden er for dyrt til at man har råd til det. I så stor skala som det er nå, uten å finne en løsning på det. Fordi at nå drar de ikke bare med seg det sivile, men også det militære. Og de militære utgiftene var synkende på 90-tallet, men har økt kraftig den siste tiden igjen. Det kommer litt an på hvordan man regner. Det er veldig vanskelig å få tak i utgiftene, men israelerne, det debatteres altså, økonomiske utgiftene med den politikken som Israel fører. Også at uavklarte spørsmål er vanskelig, sant? Militæret er en voldsom institusjon. Også fordi at man ønsker å frigjøre hæren
og de midlene til andre operasjoner som mer, som jeg føler oppleves viktigere for Israels nasjonale sikkerhet og overlevelse av typen sant, som vi snakket om, at Israel ikke føler seg ikke har mulighet til Iran og Hezbollah. Den andre delen at det mye diskusjon i israelske, særlig israelske forskningsmiljøer, Hebrew U og Bar Ilan for eksempel, om kulturkampen i Israel. Så når man snakker om, om kultursamarbeid, så blir jo problemet på en måte hvem sin kultur. Så langt så har jo det asignasiske kulturhierarkiet på en måte overvunnet det mer esfardiske, hvis man kaller det det da, kulturuttrykket og kultursamarbeidet. Det er det jo i større grad opposisjon mot Israel, så det er en, også en ganske interessant intern kulturkamp som foregår, hvilke verdier staten nødvendigvis skal stå for, og hvem som skal være der for de nærmeste kulturelle samarbeidspartnerne. Det ser man jo, det er jo partier som nå sitter i Knesset som fronter endring av det kulturelle uttrykket til Israel, og hvilken retning staten skal se. Jeg synes Israel er i en utrolig interessant fase nå, fordi at det er så mange store og viktige spørsmål, en ordentlig brytningstid, som er, og veldig mange ting er uavklart. Jeg tror det er veldig interessant å se hva som skjer i løpet av de neste 5 til 10 årene i det israelske samfunnet. Både når det gjelder utenrikspolitiske samarbeidsallianser, siden Israel for eksempel nettopp har blitt medlem av OECD, men også hvordan man forholder seg til den palestinske konflikten, militæret, man ser endringer internt i demografien og også i kulturhierarki internt. Jeg tror det er veldig interessant. Jo, er det flere hender, men vi skal ha en liten pause før vi går i gang igjen om 10 minutter. Så vi må nok sette streit her. Jeg tenkte jeg skulle bare ta en kjapp oppsummering. Det var jo en debatt om FN-resolusjon 242, som hvis det var noen som ikke fikk med seg hva uenigheten der tror vi, så var det altså, er det mulig å oppfylle den FN-resolusjonen uten at Israel trekker seg tilbake igjen fra hele Vestfelden og Gaza, eller fra alle områder. Og der vel ditt syn var at, og det er vel et ganske vanlig syn i Israel på fred sammenheng, det er at ja, intensjonen med FN-resolusjon 242 var at man skulle ha en tilbaketrekning, men man måtte trekke nye grenser fordi at grensene før krigen, de var ikke sikre grenser. Så det var bare sånn, hvis det var noen som ikke fikk med seg hva uenigheten bestod i der. Og så må vi få lov å si tusen takk. Det var utrolig kjekt å ha deg sammen med oss her. Vi har hatt det veldig interessant. Jeg tror vi kan si det på vegne av oss alle. Så, ja.